Tidligere i Norges historier har vært på 12 og 15 bind, vi har 4 bind. Det har vært en helt annen måte å jobbe på enn vi er vant til. Boka heter Norveger, som er det eldste kjente navnet på det området vi i dag kaller Norge, altså veien mot nord. Vi har forsøkt å fortelle om fortiden gjennom å konkretisere den. Altså, dette er mange historier som blir satt sammen til en tolkning, eller en versjon, eller en fremstilling av det som er Norges historie. Mitt område har vært å skrive den aller tidligste historien fra landet ble til og fram til menneskene kom for 9000 år siden. Det nye ved denne historien vil være perspektivet. At vi ser langt større grad på enkeltmennesker. Ja, å skrive Norges historie fra 1840 og frem til våre dager er en stor utfordring, fordi at de virkelig store samfunnsforandringene, de skjer i denne perioden her. Generasjonskløften mellom unge mennesker som har vokst opp med datamaskinen som en forlengelse av deres egen kropp og hode til dels, og de generasjonene som ikke har det, der noen har vent seg til å bruke det, for andre er dette her en helt fremmed. Det er designet luftigere og med flere illustrasjoner, flere bilder enn det man har sett i andre verk. Jeg har gjort en detalje som er da viktig, så jeg har stått for da forsidene, for jeg har fått de riktige farvene, synes jeg da, med norsk natur, tradisjon og kultur fra alltid. Litt tekstil er de båndene som blir satt bak i ryggen på bøkene, så du skal trekke det ut. En bok som man har lyst til å ha på bordet, og ikke på hylla, men som man vil vise frem, og som skal ligge fremme.